Der var det isopor som var lagt ut, klart til støyping. Og vi hadde bestilt støypebil dagen etter. Og der startet brannen da. Skjøteledning som kortsluttet. Men så så vi jo det når vi kom rundt huset, at det var mye mer enn vi kunne greie å slokke selv. Så vi ringte jo med en gang til brannvesenet. Og det tok 10 minutter før de var her. Og vi fikk jo selvfølgelig ut disse to guttene som bor hos oss. Hele delen av huset, som man kan se, er jo helt uberørt av denne brannen. I forhold til her. Halve yttertaket der ble skadet, så det er byttet. Du må så å si dele etasje med dem. Jeg er ikke fan av, og det er ikke dem heller. Nei, vi har flyttet inn på gjesterommet til vi får nytt soverom, så det er ikke så veldig populært. Nei, absolutt ikke. Hvis det skulle skje brann igjen, så har vi blitt enige om at vi skal gå ut vinduet og møtes ved den store eika gårdsplassen. Nei, man blir jo enda mer bevisst da, enn man var. Sjekker jo alltid en ekstra runde da, med lys og sånne ting. Så har blitt enda flinkere enn vi var før.